Kjell Aukrust, vel overstått jul. Jo, takk for det du, I like måte. Og det står bra til I Oslo? Ja da, du, det slenger og går, som det heter. Oppegående gang før. Ja, det godt. Vi skal snakke litt om fyrverkeri, og du har en del sånne sterke opplevelser med, det, med dette. Ja, jeg har en spesielt sterk opplevelse, og spesielt tror jeg det at det kanskje var en idé å fortelle litt om det nå før nyttårskvelden setter inn. Så at det kan advare folk mot alt for mye uhemmet bruk av raketter, for å si det på den måten da. Fortell, fortell. Ja, det var, jeg gikk på tegneskolen, kunst- og håndverksskolen, og bodde sammen på Hybel oppe I Ullevålsøyen, og delte rom sammen med min broder. Og så, dette var ikke akkurat nyttårskvelden, det var 7. mai, men det spiller ingen rolle. Fyrverkeri fyrverkeri. Så jeg fant på at vi skulle sende opp en rakett da, I forbindelse med grunnlovsdagen og få bare sende opp på Sankthanshaugen rett over gata. Så jeg tente på raketten og skulle bror min åpne et av vinduene på hybelen, men så, det var en sånn gammel bygård, og vinduene var antageligvis ikke åpnet. Sikkert var mange år siden vinduet ble åpnet første gangen, så det var grodd helt igjen. Så bror min han fikk ikke opp vinduene, og den der raketten, den lunta, den begynte å bli kortere og kortere, så den eneste måten å bli kvittet med fankunnskapet på, det var at det åpnet det store klærskapet vårt, og så hivde raketten inn der, sånn klærskap med speil foran, vet du. Og inne I det klærskapet, der hadde jeg nikkers min, og der hadde jeg klærne mine, du vet hvordan det på hybel også, så stod det noen mjølkeflasker der, og noen brødskalker, og noen lefsekliniger og forskjellig sånt da. Og så plutselig så begynte raketten å gå inne i det store klærskapet. Det var som en sånn rasende, snerrende, ja, det hørte ut som det var et bikkeslagsbord av Guds nåde. Det dundrade smalt, og det verste var at hele det her speilet slo sprekker også da. Da dukket da hybelvert inn opp da, og lurte på hva I verdens navn rike var som foregikk inn på hybelen der. Men som sagt, bror min, han kunne kunsten å konversere eldre damer, så og han, mens han sto I med kurtisen, så sto igjen I ryggen mot skapdøra og dekket det speil da, som har slått en svær sprekk tvers over. Så hun forsvant da igjen, og da vi åpnet dette her klesskapet vårt da, så det så forferdelig ut inni der, røken velta jo ut, og så hadde jeg blant annet kjøpt min ny nikkers, jeg, som jeg veldig stolt av, og den der nikkersen, den hadde tatt fyr inni der, for raketten hadde gått inn mellom inn I nikkersen, og den var jo opprent, og bjølkeflasken var slått over enden, og brødskalken var nærmest brødstekt, det så forferdelig ut inni der, så fyrverkeri inndørs, det vil jeg absolutt ikke anbefale. Jeg får ikke uten å sjekke at vinduet går an å åpne først, I hvert fall. Ja, jeg burde. Ja, jeg glemmer aldri hvordan broren min dundret og slo for å få opp det vinduet, men det var ikke mulig å få opp det. Du har utrolig mange sånne artige episoder fra din barndom. Har du fått krydder med året, det du har? Ja, vi hadde sånn en eksplosjonsulykke hjemme som guttunge om. Sier du det? Og jeg har forresten skrevet om det I en av seg bøkene. Ja, ja. Det var en som heter Bonden, han en god venn av oss, han var 4-5 år, og sånn sier meg, vi drev på og eksperimenterte med krutt. Så vi hadde samlet krutt i sånne ølflaske, eller selterflaske, og som lunte så brukte vi stirringlys, og vi knuste, så vi får ut denne veka, den stakk vi ned I den der kruttflaske, og tente på, og ropte varsko her, og fløy bort over I snøslapset der. Men lunta, den slokte med standi, og så var det han bonden, han der minste av oss, han ble litt irritert, så han tok fyrstykket og tente på, og tente direkte han, og vi advarte litt heller, det som var det fæle, vet du. Direkt innsprøytning? Ja, så vi, Simon og jeg fikk å kaste oss under, da det smalt, og vi, det fløy opp en røksopp der, og bonden var helt vekk, og da røken hadde lagt seg ut, så kjente vi ikke at han var gode venner, han Guslov hadde en skinnlur med ørelappa nede, og så hadde han våtte på fingrene. Ja. Så våttene var slittet, og så øyebrynene var vekk på ham, og skinnlur med sånne ørelapper, de var jo mer eller mindre borte dem også, men han hadde jo reddet han, så han var svart som sot, og han visste ikke hva han hette, og ikke visste hvor han bodde. så sier vi førte vår gode venn da, opp I jorden på gården, og så
så banket vi på døra, og så fløy vi. For vi kunne ikke liksom presentere vår gode venn, sånn som han så ut, og da kom mora på trappa, og da var det sånn at de slo seg over stakken, gutta bar seg ille der, og så om kvelden da, så fant en Simen ned på, sånn, og så gikk det med vår gode venn bonden. Så vi gikk opp i jorden da, og så sto vi utover vinduet der om kvelden, og så kikket vi inn på kjøkkenet, og der satt bonden på en tabrett, og så åt en grislebrød med golden sirup opp, tjukt lag med sirup, det var best den visste. Han fikk plaster på såret? Hva? Han fikk plaster på såret? Ja, han fikk plaster på såret, men dette var like, dette var i 14 dager før 17. mai, men han så sånn ut at han kunne ikke gå i barnetoget. Så han satt opp i en veranda litt i steil og vinket til meg og Simen, og vi vinket tilbake til vår kjære venn. Det var et under at han overlevde det der, da. Gudskjelov hadde at det var våtter, og så hadde han skinnlua på seg. Men han gikk jo sånn, sånn som en mullatt i hele sommeren, altså. Med glassbiter inn i kina og litt forskjellige sånne små finesser. Det her høres jo fryktelig artig ut. Du må ha hatt en artig barndom. Ja, gud bedre. Vi har hatt en veldig artig barndom. Det skjedde noe hele tiden, vet du. Ja. Og så var det på den tiden, vet du, i dag får du noe kjøpt alt ferdig, vet du, i plastikkleker og forskjellig sånt. Og vi måtte gjøre alt selv. Tynne opp en del, og da skjedde jo mye rart. Altså, da vi kom sammen gjennom Steigala oppe i Nord-Østerdalen der oppe i Aldal, så var det kjæringene rundt på Galaen korset seg. Da visste vi at da ville det skje et eller annet. Altså. Og vanligvis så skjedde det også.